for å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi lighter. Har jeg tre fyrstykker sånn? Tenner jeg på. Det neste eksperimentet vi skal gjøre nå, det går over et par dager. Vi skal prøve å fjerne litt rust. Og til det så trenger vi en del ting. Vi trenger noe som er cirka like mye rustet. Så jeg har hatt noen sånne duklodd som det her, hengende ute på terrassen min. Og så glemte jeg å ta inn et par av de når vinteren kom. Så da har jeg litt deler fra dukloddet her. Så jeg har to sånne klyper som jeg putter i hvert sitt glass. Så er det de ringene som holdt de på plass. De aner de siste. Og så har jeg tatt med meg tre stoffer. Da har jeg litt Coca-Cola, litt tomatketchup, og jeg har litt husholdningseddik. Så nå skal vi ta og helle litt oppi hvert av glassene, og skal vi se hva som skjer når de får stå og godgjøre seg over natta. Så da tar vi og helle litt eddik oppi det første her. Og så tar vi litt ketchup. Åh, så deilig. Og så tar vi i det siste glasset litt cola. Og så lar vi det her stå til i morgen, og så ser vi hva som har skjedd. Tilbake til rustfjerningsprosjektet vårt. Nå trenger vi ei bøtte eller et lite karmvann. Her har jeg min frozen popcornbøtte. Så trenger vi ei oppvaskbørste. Og så trenger vi et par handsker. Da begynner vi selvfølgelig med å ta på oss handskene. Så. Og så tar vi ut av den tingen som vi har stående i eddik. Det husker vi at det var, var to sånne ringer. Da er det viktig å skrubbe litt godt. Hvis du ser så har den begynt å bli ganske god og blank. Så det er bra. Og så kan vi ta den neste, som var i cola. Der var den. Så på den. Og blitt ganske fint, sant? Så er den siste da, som ligger gjemt oppi her med ketchup. Her er den. Litt sånn ekkel. Ne? Og da ser det ut som det er colaen som har fungert best. Det som skjer er at de tre stoffene her, altså ketchupen, colaen og eddiken, de reagerer med rusten i en substitusjonsreaksjon. Det vil si at et stoff blir til et annet. Så når rusten blir borte, så mister vi også en del av jernet som var i disse. Så det vil si at i lengden så er det ingen god løsning. Da er det bedre å ta vare på utstyret sitt med en gang. Men hvis uhellet først skulle være ute, så vil jeg anbefale cola. Da skal jeg lære dere hvordan dere lager en regnbue. Og for dette eksperimentet så trenger vi en asjett, et glass vann og farget godteri som Skittles, Smarties eller M&M. Det man gjør er å bare helle godteriet ut på fatet. Og så danderer vi det fint i en runding rundt hele kanten av fatet. Etter at du har dandert godteriet rundt på fatet, kan du ta vannglasset ditt og helle litt vann i midten av fatet. Så er det bare å vente og se på reaksjonen. Her ser du at fargestoffet løsner fra godteriet og lager en fin regnbue på vannet ditt.